Nå er moden nesten allerede før hva jeg skal bruke disse pengene til. Uten å måtte vise noen kvittering, så kan jeg kvittere her og nå. Jeg skal bare ha to ord med min tydeligvis faste idealist. Ja, jeg heter Frank Josås, og takk for at jeg fikk lov å komme, og takk for, jeg må vel si muligheten det ga meg når jeg fikk, de pengene i ADK. Jeg har allerede brukt de opp. Da, da gikk ikke så veldig lang tid, så jeg reiser 1. august til New York og tar et 6-ukers kurs på noe som heter William Esper Studio for Professional Acting. Og da fikk vi plass, eller fikk jeg plass til at han var og underviste her i, nå i våres. Og da spurte jeg om det var mulighet til å søke som nordmann, så sa han ja, det er klart det, at det, du kan få lov til det. Og så fikk jeg e-posten hans, og så sa han bare send meg en e-post, så hoppet vi over intervjuet, og så får vi plass. Så jeg visste at jeg fikk plass, for han syntes det var veldig, han ble veldig inspirert av å jobbe her i Oslo og jobbe med, norske skuespillere. For han mente vi var så full av liv. Og da er hans, det er noe av det han underviser i, å få skuespillere til å slutte å tenke og analysere som alt det, men heller bare hive seg ut i det med et, nakent hjerte. Og da kom jeg til å tenke på åpningen i en bok som jeg fikk av Ola Bø her på teateren når jeg gikk på teaterskolen. Så vårt første møte med det norske teateret var at han ga oss noen bøker på nynorsk som vi da skulle bruke i et nynorskprosjekt på skolen. Så måtte vi ned inn her, og så måtte vi lese det fra han, for han kunne si at dette var veldig bra. Så da kom jeg til å tenke på da, da at jeg fikk den muligheten til å reise til New York med disse pengene. Så da skal jeg lese i et lite utdrag i forrige bok som heter Langt fra Bambus, som skrev av Arnfinn Kålerud. Det bles et frø bort etter skogbotten. Det kan se tafatt og viljeløst ut. Det kan se ut som frø let seg herje med. Let seg slenge tilfeldig omkring av vinden. Men slik er det ikke. Det er frø som bruker vinden. For frø er på leiting. Det skal finne en stav å vekse opp. Her og der gikk frø i ro og kjenner etter om dette er en fin stav å slå seg til. Hvor jeg ser skogbotten, tenker frø. Tørr? Eller fuktig? Eller, det tenker vel ikke så mye. Det vesler frø mer oppfatter. Hvordan jorda er. Om det er god plass rundt i ring, eller om det er noe som skugger for solen. I så fall dreg frø videre med vinden, for å finne en bedre stav. Det er et vanskelig valg, og et frø har bare den ene sjansen. Har en først slått rot, må en være der livet opp og ut. En kan være heldig å finne en åpen glenne med mye lys og nok vatten. Da må frøet hake seg fast og vente på regn. Eller på et dyr som kan komme og tråkke det ned i jorda. Og så slå rot og vekse til et veldig tre. Men en kan også være uheldig og ende opp i et innestengt mørke der en knapt kan skille natt fra dag.
eller opp i en bekk som dreg meg til havs.